Nå kan du få en av favorittene fra restauranten min, tandoori saus. For å lave ekte indisk mat, må du begynne med krydderet. Det da du får fram de deilige smakene. Så heller du over sausen og lar det koke i 10 minutter. Prøv resten av de spennende sausene fra Saritas.